Faen, jeg må lære meg andregradsformelen utenat. Det begynner å bli irriterende å sjekke nå. Kan du lære det? Kan den utenat? Hæ? Og kun utenat. Ah. Hva er det? Si det, si det. Hva er det du ser på nå? Minus b kvadrat uten av b opphøyd i andre. Nå skriver b i andre i stedet for å skrive tallet. Fuck off. Jeg skal ikke si det mens. Er det gange? Nei, det er minus b. Minus b pluss minus kvadrat uten av b i andre. Minus 4, ass. Se. 4 gange. Hva er det? 2, og så ganges 4. Delt på 2. Hæ? Altså, deler det på 2, til slutt. Ja. Nå glemte jeg litt om man skulle man løse kvadratroten først, eller skulle man dele på 2 først? Jeg har aldri skjønt hvorfor Halloween er så funky. For spooky skriver skrevet. Halloween-musikk er alltid funkt i dag, men jeg forstår. Oi da. Du møter noen som kopierer meg. Ok, han kopierer ikke meg. Jeg har jo helt lyst sett hos meg. Og så tror jeg ikke med oss. Men skal jeg ta og... leve eller... Nei, men skal jeg løse kvadrater så først, eller skal jeg dele på 2 først? 2 av først. På hva? Når dette skal gå fremover, skal jeg ta først og... Først skal jeg løse det som er under kvadratroten med å legge det sammen, og så skal jeg dele det først, eller skulle... Skal jeg løse... skal jeg plusse den med liksom B? Pluss, du vet den pluss minusen, ikke sant? Du, du har sjukt, da. Det er noe som rester en fil. Det er jo umulig, da. Det er et mulig advantage der, tror jeg. Men du prøver bare å regne til kvadratet. Prøver bare å regne til kvadraten. Nei, men jeg lurer på om jeg skal... Nei, jeg vet ikke. Bra. 2 gange A, A er 2, 2 gange 4, nei, 2 gange 2, så er det 4. Har du eksamen snart, eller noe sånt? Jep. Hva er det? En måned. En måned. Det er ikke så snart, da. Ganske snart. I prinsippet er vi ikke ferdig med stoffet, og jeg har ikke gjort... Ferdig. Alt med det av ting jeg skal huske kun. Får ikke til radio. Drip. Har du drukket mye julebrusset, sitte? Nei. Hæ? How dare you? Jeg skal bare renne natkjenten sier at man ikke har lov til å drikke før 1. desember. Hvem bryr seg? Det er god drikke, og det er bare en halvparten av fuckings... Sånn, det er bare en åttende del av året, noe sånt. Jeg føler at det er sånn en fjerdedel, altså. Bare prøver å selge helt ut i februar, siden alle butikkene er sånn. Yeah, fuck it. Kanskje jeg er det ikke. Halla. Halla. Hey. Jula, hei. Jula, hvem som snakker? Kristian er det. Plim, er også han for noen? Gravin. Du er lavere enn pappa, liksom. Når er det festen til Elin og Trond? Hm? Når er det festen til Elin og Trond? Klokka 7 i morgen. I morgen? Ja. Ja, den dagen jeg kom. Hva måtte du se på... Fikkes datoen før du begynner å mime?
hvis jeg har vært invitert igjen, så på Facebook så er jeg visst der. Det, du er jo invitert, du står jo der, for faen. Jævla jøde. Oh, shit. Der var du tossis, ass. Jeg ble du toksik, ass, eller? Nå ble du rolig. Tossis. Jeg er toksik, ass. Det var tossis, ikke sant, Flint? Han var tossis. Ja, faen, jeg kjente å gå og henge meg selv på at du sa det. Det var det jeg ønsket. Det er din fel, liksom, din av drittunge. Tossis? Du, hva gjør om at dette har blitt en mace? Det er dritt kult. Nei. Jo. Nå må ikke jeg. Skal du spille play? Hva er det noe skjønt? Jeg tar det som en nei, ja. Åh, åh. Du dreper alle sammen. Jeg skal. Jeg hittet en. Fyr med ryka mine. Kiss, du revealer meg! Det var en slem nade, ass. Jeg hittet en for 6-7. Jeg nøkker den. Hvor er du da? Uten ennå. Jeg har ikke våpen. Har du fortsatt ikke våpen? Den burde vi vive av den, tror jeg. Du. Hæ? Tenker jeg å klemme meg som, zombie nazi-sjef. Holy shit, dude. That's spooky. Klemmer jeg som praven. Det er veldig spooky. Wow. Sier det, jeg blir redd på å si det. Tror du får ikke rett? Tror jeg også. Skikkelig. Det er fyra som bygger opp det. Nei. Er det noe åpne ting? Jeg vet ikke, ja. Jeg droppet en grenade og kjørte på den. Flikket den om, da. Nei, ja. Her har jeg en rocket launcher ammo, ja. Jeg har bare droppet rupone. Jeg har to stykker bare, ja. Hvor er loaden? Jeg kan kanskje ta den. Midt i farmen. Oh my god, er det noen gang, altså. Og så droppet jeg sånne ting du liker. Hva betyr det? Jeg kjenner ikke på hva det heter. LNG. Sånn gullen? Jeg fant den i så fall. Det er en T-1 i det. Har du noe light machine gun ammo? Nå har jeg 300. 300? What the fuck? Kan jeg få? Ja. Typ. Hmm.
aim? Jag tror han sa dead. Jag måste loot. Hej! Hej! Kan jag följa med och se sängen? Cirkel lite, det tar vi helt hit. Jag tycker inte jag kan bli lite CS-folk då. Mm. Det er faktisk prøven sengt der. Åh, du har den bøggen din av prøven! Det er et sånt terrorist. Det har kommet masse sånn der gress-greier fra. Det er dritt lett å se. Dritt lett å se der, sånn. Jeg tror jeg har ikke gått med. Jeg tenkte også bare ta på meg sånn beige-skjorte og solbrille og en skjerf. Så tar vi med kniva, og så tar vi bare og... Jeg har jo karambit. Du skal ikke ta med karambit på en fest, nei! Altså, når det er drink, er det sånn, nå må jeg bare gå inn! Nei. Du trikser litt på kniven, folkens. Hei. Inne igjen. What the fuck? Okay, så kommer du til å damage deg selv, da. Faen, jeg er ferdig. Jeg hører ingenting, da. Tiny Chung is over. Hva skiller det? Jeg hører folk som skyter. Er det en rifle? Ok, ikke inn på CS. Skal jeg ta snakker ned? Ja, vi kan gjøre det etterpå. Du kan ta den. Jeg har en bolt. Vi kan gjøre det etterpå. Tror jeg. Hvor lenge det? Det kan være... Være til... Alt fra 0 til 10 meter. 10 min maks? Ja, vi tror det. Vi er såpass langt i det gamet nå at jeg tror det ikke skal ta så langt. Det er bare sånn 30-20-greiene, liksom. Jeg blir sånn overrasket hvis det blir opp til 10 minutter. Hvis det blir sånn heal out på slutten. Ja, game on, her er det litt usikker på, altså. Da tar jeg et rullbank igjen. Det er sånn at jeg fikk kill. Hei. Oi, hei. Hørte du zombie? Jeg tar og bruker hestene. Eller... Ja, tror du det. Du, Kiste, for at den bøggen kan du slå den, eller noe sånt? Åh, den feirer vekk hvis du tar opp andre våpen. Vent her. Den kommer bare opp hvis du har opp den der. Vent, hva greia? Jeg skjønner ikke. Nå har du den igjen. Hvis du bruker våpen, så har du ikke den. Det er en rocket launcher, hvis du er litt sånn. Det er min, se. Den er så flyg bort, eller? Vil det være mini-stekning? Hm? Skal det stekke minis? Jeg vet ikke hva jeg skal bytte den bort, da. Oi. Oi, den der er faktisk å fighte oss, ass. Den visste ikke at du... Jeg hittet for 110. Jeg hittet en 60. Igjen er low. Jeg hittet han! Åh, han virket han! Åhåhå! Han nokket han som bakerst. Han finner ikke å komme opp her. Finner ikke å komme opp her. Ikke shit meg til å... Hvor er det nå?
Inne med en plass. Jeg hører henne, jeg hører henne. Jeg kan også snipe med henne. Det er fyr over, ass. Oh shit. Det er ikke bra, ass. Åh, de kommer fly ikke sånn her, det er sånn greia. De kan gjøre det på samme bånd. Ok, faen. Dette er ikke kult, ass. Jeg fikk aldri drept den fyren som er noe av det. Tok dem her bøven. Oi, det er fyr! Å nei, det er en zombie. Jeg bare kunne ikke se noe. Det er en rett over oss, fortsatt. Kjør den. Og han er ned igjen. Jeg har 5 HP, jeg skjønte ikke. Høy da. Nei, fuck off da. Det er folk som bak oss. Jeg har ikke jobbet meg. Oh, jeg har hatt 5 HP alt for lenge. Han ser til meg, han er oppe med. Jeg har virkelig gammel, ass. Jeg har drept mange med 5 HP. Jeg var forrige. Akkurat nå så skjønner jeg faktisk ikke noe. Jeg har faktisk ammo. Jeg fikk et jævlig bra sniperskyd, men han døde aldri. Ok, nå er jeg ferdig. Hvis jeg har lyst til å spille. Ah, nå fikk jeg den der... Ah, den er jævlig kul, Inge. Twine? Ja? Jo! Hei! Hei, jo! Jeg har ikke spill. Kom på det spillet som heter Counter-Strike, da. Skal jeg spille Roblox CSGO Edition? 2 sekunder. Roblox is goodish. Hallo. Hey. Ja? Hallo. Si hei fra meg. Great.